Ouais, c'est incroyable. Dra dig hit! Jo, det har du altså, det er slik her at da, Kari. Jeg skulle røke pipe i dag, ikke sant? Men så er fint. En papilla. Fark. Ser du ut som mustard, mann? Ja. Hvor er det for noe? Det er en annen ting. Ser som en kart imot. Skjønner jeg, karer, at dette der er altså da skatten etter den gamle mutteren som bodde oppi her for 30 år siden. Eller 130 år siden. Ja, da må jeg nå påstå det at han var ikke der god til å tegne. Dette er sånn jeg svært lite tå. Men jeg tror jeg er borte her rundt da. Karer, jeg tror vi må på adventur. Opp traktoren! Hva er det bare, Matt Karir? Ja, god er det, ja. Ja, han er så.
Et tempum.